Trafikken i Bergen øker, og Bergen kommune satser stort på kollektivtrafikk. Derimot, fra nyttår av, øker minstetaksten fra 24 kroner til 25 kroner, mens en av takstene faller bort utenfor sentrum. Vi satt oss i mål å finne ut hvem som er ansvarlig for takstprisene på de lokale bussene i Bergen, og hvorfor de setter opp minstetaksten. Dette skulle vise seg å være vanskeligere enn vi ventet. Fylkeskommunen sendte oss videre til Tide. Tide hadde ingen kommentar til saken. Vi ble sendt videre til Skyss. Ja, selvfølgelig. Men... Så ble vi igjen sendt tilbake igjen til fylkeskommunen. Nå er vi tilbake igjen hos fylkeskommunen, og vi har endelig fått tak i et intervju med fylkesordføreren. Hvem er det som bestemmer prisene i Tidebuss? Det er oss, altså politikerne i fylkestinget. Ja. Det blir billigere i distriktet, så har vi lagt på 1 krona i Bergen, så nå koster det 25. Men hva syntes folk om de nye takstene? Bergen. Ja, jeg tar mye buss. Jeg er avhengig av å ta bussen til jobb hver dag. Hva syns du om busstaksene? Jeg syns de er veldig dyrt. 50 kroner dagen bruker jeg. Som sagt, så syns jeg de er høye nok nå, da. Så de trenger ikke bli høyere for min del. Men det går greit. Nei, det syns jeg ingenting om. Hvorfor det? Jo, for det at hvis de holder det på det samme nivå som i dag, så tar gjerne folk med bussen. Ja. Vi er helt avhengig av at det kommer mindre privatbiler inn til byen. Så derfor så håper vi at med de gode takstene som er kommet nå, så blir det et veldig godt alternativ for folk. Og så har vi redusert for pendlere, altså de som har månedskort. Og så har vi klart å holde det på 2,95 for ungdomskortet. Rimelig. Jeg syns det kunne vært litt billigere med studentkortet. Men, Vi er nødt til å redusere prisene også fra Knarvik og inn, og fra Kleppestø og fra Strauma inn. For dette er jo samme arbeidsmarkedet. Ja. Jeg har vært bussbruker i den tidligere jobben min hver eneste dag. Nå er jeg litt blandingsbruker. Jeg bruker faktisk mer bil akkurat nå, og det har med arbeidstime å gjøre. Så den dagen jeg er ferdig her som fylkesordfører, så kommer jeg til å selge bilen.